Yo, what up? Hey! Hva skjer da, folkens? Hva skjer? Vi er back at it again! Det er bra. Vi har en ny episode på fredagsliven med Tonje og... Adonis, a.k.a. Benjamin. Og vi har med gjester i dag. Si hva, Alla. Jeg fikk ikke med meg. Jeg har sett et gjester hele dagen. Hvor er de? Jeg vet ikke, altså. To gjester i dag, mer enn ellers. Yes, det er bra. Så vi har med Moa. Yo, jeg må bare følge det dere sier nå. Yo. Moa Gangingen. Kan være beste. Nei, jeg har litt respekt på navnet. En av Sinsens store sønner. Ja, han er over der igjen. Nei. Ok. Ja, og ved siden av der... Han skårer mål. Jeg snakker med folket. Jeg prøver å introdusere Jonas. Det tar over. Ok. Men ved siden av Moa så har vi Jonas. Hva skjer? Og, yo. Alle drar den yo nå. Nei, men vi skal ha en sending i dag som skal egentlig for det meste handle om fotball, nå målene sine, og bli bedre kjent, og bare chit-chatte. Så den første vi skal gjøre, det første er at dere skal få lov til å introdusere hverandre. Så jeg tenker, Moa, du kan starte, og da får du 20 sekunder. Fra Emil sier kjør, okay. Til å fortelle hvem Jonas er. Okay. Er du klar? Jeg er klar. Klar, ferdig, gå! Greit, da skal jeg være snill mot deg i dag. Her er min nydelige fetter, Jonas, 14 år gammel. Han kommer til å bli Sinsens store sønn etter meg. I tillegg til å være veldig god i fotball, så har han noen skjulte talenter som han er en meget god kokk. Han er veldig flink til å lage mat, så han kommer til å score mye poeng der når han blir litt eldre og skal... Ferdig. Oi, 20 sekunder. Greit. Han har faktisk lagd mat på klubben før, så jeg kan bekrefte det. Han er veldig, veldig flink. Jeg kan bare smøre brødskiver, men han, jeg tror jeg kommer til å lære deg å lage mat. Lage egg. Jeg kan ikke lage egg engang. Nei. Ja, det synes jeg var en fin introduksjon. Så 20 sekunder er for lite, altså. Jeg kunne et par minutter, så hadde jeg fått dekket litt. Men det er det som er litt gøy, da, for da ser man hvorfor man presser inn på de 20. Det er 5 sekunder på å si at du skal være snill mot han. Ja, han smiter meg 5 sekunder til. Eit, da får vi kjøre med Jonas, a.k.a. Jones. Okay. Jones. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Klar, ferdig, gå! Ja, Moa, tidligere fotballspiller. Stor forbilde for meg og sikkert ganske mange. Hva skal jeg egentlig si om han her? Har du ikke noe mer å si? Heftig kar. Han kan ikke lage mat da. Kan ikke lage mat da. Sånn, ja. Men jeg synes det var... Fikk en heftig kar. Ja, heftig kar. Da fikk vi med det viktigste. Tidligere fotballspiller og kan ikke lage mat. Kan ikke lage mat. Og nå værende fotballprodigy. Med heftig kar. Det er det vi husker fra den introduksjonen. Heftig kar. Heftig kar. Så det er bra. Er alt i orden med liven? Ja, alt er i orden. Det er 10 poeng. Bank i bordet. Ja. Oi, hallo. Ja. Vi glemmer oss alt i bordet. Slutt. Vi får alle hjemme gjøre sånn her med øreklokken sin nå. Ja. Ok, er dere klare? Er dere klare? Nei da. Nei, men nå har vi hørt sånn noen få ord om hvem dere er. Men det dere har tilfelles utenom at dere er fettere, er jo fotball. Så kanskje liksom, hvis dere vil dele begge to, hva tror dere selv, hvorfor ble det fotball som ble liksom sporten deres? Skal jeg starte? Alder først, skjønner. Alder først? Ja. Alder først, skjønner. Nei, altså, det jeg fikk høre da jeg la foreldrene mine og de rundt, var at jeg begynte å leke med ball og være veldig interessert, bare når jeg var et par år gammel. Men det husker jo selvfølgelig ikke jeg noe av, før jeg var... 5-6-7 år, og skulle ha med fotballen hele tiden, spille fotball, det var det eneste som betydde noe, og tok med det videre inn til skolen, og var ute med venner, og så mye fotball på TV, så det var der det startet, og fant noen gamle VHS-kassetter hjemme som jeg så på, så da blir du på en måte litt introdusert inn i fotballverden sånn sett, og så er det... Derfra og ut har det bare vært fotball som på en måte har vært livet mitt, og mye på grunn av det er kompiser som har vokst opp som har gjort det samme. Ja. Og det forholdet man får, og vennskapet man får gjennom fotball. Når har du skjønt at du var god? Godt spørsmål, altså. Jeg vet
ikke, kanskje sånn 15-16. Men det er også en alder hvor veldig mye skjer da. Kommer sikkert tilbake til det senere, men det er 14-15-16-17-alderen, det er skal man satse på fotball, skal man ikke. Det er masse andre ting som kanskje er litt mer morsomt å gjøre. Du har venner som går på fester, du har folk som ja, vil henge, gjøre litt andre ting. Mens fotballen på den, rundt den alderen der, så er det mer at det begynner å bli litt mer proft, litt mer seriøst, og man må ta noen valg. Noe som også Jonas, du er 14 nå, det er noe du kommer til å merke. Da var jeg et miljø hvor veldig mange spilte fotball. Og det ble veldig naturlig for meg å være med på det, selv om du også ofte får muligheten til å være med på andre ting. Men, det var mye distraksjoner i de... Det var det, og det er jo garantert nå også. Det er ting, om ikke mer. Om ikke mer, ja. For nå, ting endrer seg jo hele tiden. Så du hadde ikke plutselig 2 timer på TikTok om dagen? Nei, TikTok-mesteren sitter der, altså. Det var mer som VHS og... TikTok og Insta-boss. Nei, det var lite av det, men selv da så er det andre ting som også du tenker, ah, det høres morsomt ut, det vil jeg være med på. Men for meg så var det naturlig å spille fotball og på en måte være i en gjeng. På, eller føle meg som en del av et lag da, og være rundt det, og det var på en måte det som på en måte gjorde at jeg hadde fokus på det, selv om jeg veldig ofte og veldig mange ganger hadde lyst til å gjøre andre ting, fordi du vet, når det regner og snø sidelengs og det er minus 10, så har du ikke lyst til å gå ut og spille fotball, men etter hvert så ble det på en måte det bare, nei, det skal jeg gjøre, selv om det ble som jobb, liksom du klokka inn. Ja, jeg klokka inn, men det var det mest for jeg synes det var morsomt da. Men man får alltid, det er alltid noen fristelser, det er alltid noe som skjer som gjør at man skal, jeg skal leke. Så det tror jeg er viktig å tenke på for i hvert fall alle de som er i den alderen nå, spesielt for Jonas da, som du har sikkert kanskje følt litt på det nå. Starte mer neste år. Ja. Så hva med deg, Jonas? Hvordan snublet du inn i fotball? Ja, det er ganske likt som Moa, egentlig. Kanskje mer fordi det lå mer i familien. Med å ha sånn som Moa. Onkle, fettere, som spiller pro-fotball. Så var det liksom bare, når jeg begynte å spille fotball, kanskje 4 år. Da, kanskje når jeg var 6, jeg begynte å skjønne at jeg hadde fettere som var proff og sånt. Og det var da jeg syntes at det var gøy. Så Moa tok med ball ut hvor enn jeg skulle. Og nå i den alderen, for eksempel, er mer gå og trene. I stedet for å bli med på ting som frister deg, i stedet. Så. Heftig. Hvor er det du spiller på banen egentlig? Deg vi vet selvfølgelig, men hva med deg? Jeg spiller ving og spiss. Ok, ok. Så går litt i det samme. Ja. Han har bedre ferdigheter enn da jeg var på hans alder, så han kan spille flere posisjoner på banen. Men du var litt mer one train? Jeg må bare gi meg banen, jeg skal score med. Fiske, bare stå og vente på 5-meteren der. Hvor er Moa? Jeg er borte ved den andre målet. De som scorer mål, de får alltid de som får cred, uten å gjøre noe som helst egentlig. Så det er sånne som Jonny som dribler litt, gjør litt, har litt ekstra krydder og leverer til de andre gutta, så det er kult å sette på. Så heftig da, men det som jeg synes var litt kult, det er liksom du snublet inn i det. Og så er det liksom all den innsatsen du og broren din og sånn greide å legge inn i det. Det er det som også på en måte, det bare ramlet over. Det er sånn snøballeffekten, den bare fortsetter å trille. Kanskje vi har tidene som norske fotballfamilie her, skal bare prodde talent etter talent etter talent. Hvem vet? Hvor er det du spiller på Vålerenga? Jeg spiller på Vålerenga nå. Spilte du på Skeid? Ja, jeg spilte på Skeid. Ok, du kommer ikke. Du må spille på Skeid. Du kan ikke bare gå rett til Vålerenga. Du må til Skeid først. Så jeg startet Hasløren da. Du har startet, ja, ok. Alt har bare vært rundt omkring. Spilte du på Skeid også, gjorde du ikke? Ja, ja. Så da jeg gikk på Sinsen, så var første klubben min for Hasløren. Da var jeg en 7-8 år. Og så dro jeg til Skeid etter hvert, og derfra til Vålerenga. Skeid er stjernefabrikken. Skeid er... Har du vært innom Skeid, så har du fått ikke bare bra skole på ballen, men utenfor også. Fordi det er bra folk, og du blir tatt godt vare på. Så det er kult. Men du også, Jonas, du er sånn. Du har lyst til å satse. Jeg har lyst til å satse. Ja. Og når du liksom fant ut at du ville satse? Det var sikkert i år, eller i fjor liksom. Når jeg skjønner selv at jeg går ut og trener, som Moa sa i sted, når det regner, når det snør, alt sammen. Så... Nå det blir jo mer press med kretslagene, landslag, alt som skjer nå. Så liksom, jeg fant ut cirka nå at det var tid for å satse. Ja, altså, det er mye sånne forskjellige ting man må være med på, sånn kretslag og landslag. Det blir jo mye, det blir jo krevende. Ja, jeg ser jo bare fra da jeg vokste opp, og nå når Jonas vokser opp på den generasjonen nå,
Det er helt annerledes. Det er mye mer nå. Fordi nå er det er egen trening, det har du uansett. Vi var jo på Løkka hele tiden. Ja. Det håper jeg folk får lov til å gjøre nå også, fordi det er veldig mye organisert nå, det er veldig sånn i system, men jeg mener du lærer veldig mye å være på Løkka, være med kompisene dine, være, og du vet, kreativiteten er der det kommer frem. Så system, organisasjon, det er organisering og alt det der, selvfølgelig er viktig, men du må ha kreativiteten, eller så får du ikke frem spillere som har det lille ekstra. Så det er der det starter, og jeg ser jo, du er jo på Løkka nå, selv om du har, man trener med egen fysisk trener, og jeg visste ikke hva fysisk trener var før jeg var langt inn i 20-årene, og han gjør det nå når jeg er 14-15 år, så ting har endret seg veldig på det planen der, men sånn er det. Det er på Dælinga? Hva da? Var det på Dælinga dere spilte da? Vi var litt på Dælinga, men mest på i Torshovparken, i Bingen. Ok, i Torshovdalen? Torshovdalen. Know the difference. Det er viktig, det er viktig. Så der var vi mye, altså vi bodde der nesten, så fatt jeg måtte komme hjem og vi bare spiste, det var bare en måltid, og så spille fotball hjemme. Ja, Torshovdalen, i hvert fall den bingen der nede, jeg husker det var liv der. Vi er jo fra nesten samme sted, jeg bodde rett over gata fra der på Rosenhof der. Og Torshovdalen var det første stedet jeg fikk lov til å gå selv. Jeg husker at uansett når på dagen du dro dit, så var det kamper i bingen. Folk spilte fotball døgnet rundt, du kunne komme klokka 2 på natta, folk spilte fotball. Men det er det som er kult å se da. Det, jeg føler det er litt mindre av det nå, uten at jeg vet, jeg har jo ikke sjekket alle rundt, men når jeg snakker med andre folk, så er man føler at det er mye mindre av det nå enn det var tidligere. Ja, men det er kanskje det litt, som du sier, at det er litt mer organisert og ikke så mye. Det har litt mer, ja. Så det er, og så er det ting, det er jo ting som skjer hele tiden. Massen, det er jo flere aktiviteter, flere tilbud, så. Men til syvende og sist, så handler det egentlig bare om at man har det morsomt. Man synes det er morsomt, og at man har en go til å selge. Hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi jeg synes det er morsomt, jeg har lyst til å bli best mulig da. Så det er det viktigste å tenke på, egentlig. Ja. Vi skal snakke masse mer om fotball, men jeg tenkte før vi gjør det, at vi tar en rask sånn, at vi skal si, eller dere begge to, skal bare liksom si det første dere tenker på når jeg sier et ord, og så kopper sikkert inn med noen ord også, og så bare kjører vi liksom raskt med det. En og en, eller bare kjøpe inn, kaste det i det? Så det er bare raskt, og det er veldig random ord. Ok? Musikk? Danse. Ja, spiller fotball, det er mest man gjør på musikk. Skole? Jobbe hardt, samtidig som prioriterer fotball. Ja. Første ordet, jeg tenkte bare sliten. Det er sikkert mange som kjenner seg med det. Ja, men det var det første jeg tenkte på. Ja. Fotball? Mål. Ha det gøy. Var du på vei til å si sammen? Ja, jeg skulle si sammen. Du begynte å si det liksom. Mat? Jeg lager mat. Det er... Ja, du er kokk. Bra kosthold. Hva kalte du det? Bra kosthold? Ja, ha et godt kosthold. Åja, bra kosthold? Jeg hørte brakk og stål. Brakk og stål. Jeg vet ikke om vi skal ha brakk og stål. Spise godt, spise godt. Ja. Det er biff. Biff. Ja. Skal jeg ta med hele biff? Han kan ikke lage noe. Jeg kan ikke lage det, men jeg liker det på det seg. Biff, brokkoli, litt pomfri. Hamburger. Saus. Taco. Ja, man kan ikke ha det i tillegg til... Ja. Ok, favorittmat. Ja, det er jeg sa det nå. Biff, ja. Biff? Ja, det er deilig. Lager du selv, eller? Ja. Ok, det blir litt minst å spise. Jeg liker ikke fisk. Liker ikke fisk, eller? Fisk er dritt deilig. Damn, altså. Ja, kanskje det var det. Fisk, jeg hørte en sånn teori, jeg hørte på en podcast, som sa at fisk er supermat. For de tenkte at fisk, de bare svømmer. De er jo basically bare en triceps. Ja. Når du sier det sånn. Jeg vet ikke, ass. Jeg liker alt. Du har ikke noe du ikke liker. Du liker ikke mekkeren? Ja, mekkeren da. Du liker ikke sånn mat. Det er bra. Det er ikke mange... Ok, jeg har en. Mange unge gutter som ikke liker sånn type mat. Hva med Bergen? Hva er det første du tenker på? Regn. Ja, regn. Ser ut til nå, det var regn. Det er regn overalt. Kunne sagt Norge. Kygo? Han er fra Bergen? Brann. Er det ikke det? Brann? Brann er haram i våre trakter. Det er no-go. Hvis dere er Brann-fan, du er sikkert en bra person, men bare ikke kom inn og sett. Nei, jeg tuller. Nei. Ok, mamma. En som støtter deg. Ja, det er det beste, hva skal man si? Det er topp 10, eller det er topp 12. Det er beste spørsmål. Det er ikke topp 12, jeg tenkte perfect 10 liksom. Ja, det er nummer 1, mann. Det er nummer 1.
Det er støtten, det er vegg, det er på en måte hun... Jeg kommer ikke... Jeg klarer ikke å si det. Jeg mistet talen. Så mamma, ubeskrivelig. Ja, ja, ubeskrivelig. Det viktigste, det er det ditt ord. Sommer. Bali. Stranda. Kjendis. Moa. Nei. Trekk det tilbake. Dette er det klippet vi skal bruke til promotering. Vi skal legge sånn kjendis, etterpå vi skal lage sånn tenke på Moa. Du kan ikke slå Max etter tenke. Nei, jeg kom på en sånn vi kan lage. Hva man sitter der, etterpå vi får sånn tankeboblet på alle målene hans, eller mange av målene hans kommer i revy, han bare er Moa. Ja, Ager fikser det der. Ja, Ager, you fix. Vi tar det. Ok, frykt. Og mørke. Og ikke bli proff. Oi. Hvis du kunne reise til ett land nå, glem korona, la oss si det ikke fantes, hvis du kunne vært ett sted i verden akkurat nå, hvor? Thailand. Thailand? Ja. Jeg har vært i Marokko. I Marokko? Ja. Chill her. Ja. Jeg? Det er et par år siden jeg har vært her nå, så nå på tide å komme tilbake. Jeg hadde tatt en tur. Jeg hadde tatt en tur til Barbados. Vet du hva jeg hadde gjort? Jeg hadde tatt sånn der fly til alle land som reiser dit. Ikke sant? Hvor mye ferie har du spart opp av? Ikke tenk på det. Jeg skal bli YouTube-kjendis, jo. Ja, da. Reise. Nei, du er på jobb i reisevlogg. Løkka på tur. Det er det. Det hørte stikker. Ja, det hørte ikke helt feil ut. Da var skikkelig. Og litt sol, ikke bare det regnet her. Ok. Glede. Skåremål. Første er musikk. Det er glede. Påske. Påske, kvikklunch. Kvikklunch? Lukt. Sjokolade. Jeg vil bare si. Altså akkurat det første, når du sa lukt nå, det første jeg tenkte på når jeg fikk kid for ett år siden, og jeg er i pappaperm nå. Så der, jeg sliter veldig med sånn bleieskift og sånt, jeg vet, du sa det, jeg skulle si det første jeg tenker på, lukt, det var det jeg tenkte på nå, altså. Bleieskift. Det var et svar jeg forventet som jeg ikke fikk fra noen av dere to, men dere må ha vært i noen stanky ass garderober. Ja, men det er vi vant til, så det er normalt. Ja, det bare går under. Det er ikke noe annerledes. Det er mer sånn når du kommer hjem til familien, så ja. Den dagen der, liksom. Ja. Må jeg dusje nå? Ja, så husker jeg bare broren min, for han er keeper, og da han kom med de keeper-hanskene sine, har jeg pleid å be han sitte med hendene ut av vinduet, liksom, når jeg kjørte bilen. Ja, fordi de stinker. Ja, jeg tror alle mødre kjenner seg gjennom der, altså. Ja. De kommer hjem med svettbag. Du blir nesten sparket inn på banen. Ja. Og så husker jeg at mamma, og jeg drev med hest, så når jeg og broren min kom hjem, så var det liksom ene lukta hest, og den andre lukta svett til trening, liksom. Hestelukten. Barna mine får ikke lov til å drive med hest. Jo. Nei, jeg har en regel. Vi er redde for dyr som er større enn oss selv. Ja. Elefanter, nesemor, hester, la de være i fred. Du kan leke med hunden og katten og sauen og... Tarantellaen og... Ja, killeren. Ja. Ok, det første dere tenker på... Hæ? Liker ikke hest? Jeg liker ikke dyr som er større enn meg. Ja. Fordi tingene jeg vil at hvis dyret klikker, så skal jeg kunne legge det i bakken. Ja. De klikker jo ikke, da. Ja, men plutselig så er det en rabiate hund, men jeg kan legge hunden ned. Plutselig har noen en eller annen sånn killer sheep i gården sin. Kommer Seven sånn, jeg kommer for deg. Da opplevde jeg ofte, eller? Ja, jeg brukte mye tid på Dovre. Ja, jeg har bare hørt historien om at du løper litt hundre, så... Ah, ja, det er Jostra-historien. Det er en historie jeg var ganske liten. Jeg møtte Jostra i Torshovdalen. Jeg gikk tur med alle hundene, jeg hadde sikkert 400 med meg. Og så miste jeg de. Og jeg ser Hamza og Jostra, jeg bare, jeg mistet hundene mine! Ser jeg Jostra, og ser Jostra prøve å fange hunder, det er det morsomste jeg har sett på i mitt liv. Jeg var lei meg, men det var så morsomt å se på. Ok, det første dere tenker på når dere hører grønnsak. Det første jeg tenker på, brokkoli. Gulrot. Ja. Da får du bygge den der. Ja, den spiser den seg. Smart. Okay. Den siste vi avslutter med den, hva er det første dere tenker på når dere hører Sinsen? Gode minner. Mange minner. Aha. Både gode og dårlige. Både skolen og klubben. Så ja. Man smiler når jeg tenker tilbake på den tiden. Nååååå. Så må legge inn...
Kan vi få noen hjerter opp på skjermen, eller har vi ikke det? Blinker med hjertet, eller? Åh! Har du sett sånn, husker du på Disney Channel, gjør sånn, så tegnet de hele greia. Vi må få til sånn, Emil, get to work. Yes, skal vi gå videre i sendingen? Ja. Hvis dere som ser at du har noen spørsmål, så er det bare å sende det i chatten. Så svarer vi på det. Og Emil, jeg tror jeg er på tide. Du vet hva jeg skal gjøre. Du vet det favorittdelen hans. Du vet, er du klar? Vent litt, la meg... De er på andre siden av skjermen. De er der hvor Tonje sitter. Ok, men jeg kan peke på det da. Jeg kan gjøre det. Ok, folkens, siden dere allerede er innom YouTube-kanalen, vi prøver å vokse den kanalen her, få alle sammen i nabolaget til å følge med på alt som skjer. Så dere må huske å like. Er det en trappe? Det er mellom, ja. Der? Ja. Og subscribe. Det er på trinne til Tony nesten. Husk å like og subscribe, skru på notification så dere får med dere alt vi gjør. Yes, videre til sendingen. Ja, litt mer om fotball. Jeg gjerne at de som ser på er interessert i fotball, og jeg vet jo at det er veldig mange unge ungdom, i, ikke bare i bydelen, men sånn generelt, som driver med en sport og har lyst til å satse og har lyst til å kunne leve av det, da. Så jeg lurer egentlig på litt sånn, hvilke tips har du å gi, og hva er det du tror gjorde at det var liksom akkurat du som klarte det, da, og klarte å komme så langt? Jeg kan bare svare for meg selv selvfølgelig, men det er, jeg hadde jo mange kompiser også, eller det miljøet jeg vokste opp i var veldig fotballmiljø, alle ville spille fotball. Der, på den alderen, sånn som Jonas er nå, og frem til man blir 16-17 år, så det var bare lek og moro, vi hadde det veldig morsomt. Og så merker man gradvis at det begynner å bli litt mer seriøst, og da tilbake til det vi snakket med oss da, om å ta forskjellige valg og hvilken retning man blir dratt i, men for min del har det vært fordi fotballen har vært morsomt hele tiden. Jeg hadde forbilder, jeg så opp til de stjernene som var ute rundt om i verden. Hvem var du så opp til? Ronaldo, han gamle Ronaldo. Ikke han nye. Han brasilianer. Ja. Han og Zidane var på en måte mine... Ja, Ronaldo som er nå er jo yngre enn deg, han er ikke. Han er like gammel. Han er like gammel. Så det er sjukt å tenke på at han er like gammel som meg, da. Men det var det som på en måte gjorde at jeg vil bli som dem. Det er de drømmene man har da, når man er liten, at jeg skal bli som dem. Og så vokste opp i Oslo, ja, du vil spille for seg, du vil spille for Vålerenga, du vil spille på Ullevål, landslaget. Så det er de drømmene som på en måte... Og så møter man motgang. Det er motgang og medgang hele tiden. Men at du ikke blir... At du ikke mister det, selv om du møter motgang, da. Fordi det vil alle møte, det vil Jonas også møte, på et eller annet tidspunkt. Men så lenge du har de drømmene at jeg har lyst til å få det til, i hvert fall gjøre det beste jeg kan. Ja. Og så er det ikke alle som får det til. Det tror jeg er veldig viktig å få frem, det er ikke alle som blir fotballspillere. Nei. Det er jo begrenset antall plasser på et lag. Ja, det er vanskelig. Men så lenge man har trua, så lenge man drømmer om det, så lenge man jobber hardt over en lengre periode, så betyr det ikke at selv om du er 15, 16, 17 år, og ikke er på landslaget, eller ikke er på et første lag, så betyr det ingenting. Jeg var ikke på noe landslag, eller jeg var ikke på noe som helst, før jeg hadde en U-samling, med U21, og så ble jeg tatt opp på A-landslaget. Og før det så var jeg ikke med på noe kretssamling, eller noe sånne ting. Så jeg tror det er viktig. Jeg snakker mye med deg også, Jonsen, ikke føle press på, selv om du med krets og zonelag, det er veldig mye sånn nå, men du får vise deg frem, uansett. Om du ikke får vise deg frem nå, så får du muligheten på et senere tidspunkt. Jeg tror det er det som, for min del, er at jeg kjørte mitt eget løp. Jeg brydde meg ikke om hva alle andre mente, eller hva alle andre sa. Jeg hadde min plan, og det var på en måte å ha det morsomt, og følge det som føltes riktig for meg. Jeg hadde mulighet til å spille på A-laget til Skeid på et tidlig tidspunkt, men jeg sa nei, fordi jeg ville være på juniorlaget, for jeg syntes det var mye mer morsomt, fordi det var der alle kompisene mine var. Ja. Og det er noe som jeg tenker på nå, og snakker med veldig mange andre spillere, også med andre idretter, at du må alltid gjøre det som føles riktig for deg, og så må du selvfølgelig push. Jeg var ikke klar for det. Det er derfor jeg tok det valget, nei, jeg vil ikke, fordi jeg var ikke klar for det. Jeg vil heller ha det morsomt å være med kompisen min, enn å være med på et A-lag, som sikkert hadde høres fett ut. Ja, kult da på A-lag og sånn, men etter 3-4 måneder så hadde jeg
kanskje det hadde ødelagt litt av min lyst og motivasjon da, til å spille videre. Så, sånn har det vært, sånn har min vei da, til toppen vært helt, at jeg alltid følger mitt løp. Og selv om det forventes at du skal være et sted av alle andre, så betyr det ikke at det er riktig hvis det føles feil for deg. Så jeg er veldig glad når jeg tenker tilbake på noe, at jeg heller tok det slow. Og jeg kom ikke på, jeg ble ikke hentet til Vålerenga før jeg var 22 eller 23 år gammel. Og det er jo, det er ikke sent, men det er på en måte, det er jo det man kaller sånn late bloomer. Du kommer litt senere inn i toppen. Ja. Og det finnes så utallige mange historier med det der. For eksempel, en som jeg alltid liker å referere til når man prater om sånne ting, er en basketballspiller som heter Dennis Rodman. Han er en Hall of Famer, som er liksom den gruppen med de mest legendariske basketballerne noensinne. Begynte ikke å spille basket før han var 20 år gammel. Begynte ikke å spille, tenkte jeg det. Blir en av de beste noensinne i en sport. Begynte ikke å spille før det var 20. Så det er noen mennesker, det varierer for alle. Alle har på en måte sin egen tidslinje, på en måte. Det blir så dumt, og selvfølgelig, du kan jo sammenligne deg med andre, men det blir så dumt å bli opphengt i det, på en måte. Det kan ikke være alt. Det ødelegger veldig mye, da. Det du sier meg, at det liksom, man må fortsette å ha det gøy, for med en gang det ikke blir gøy lenger, så er det jo liksom, du får ikke den samme motivasjonen hvis du ikke har glede ved det du gjør, da. Det vil komme, jo eldre man blir, og jo mer seriøs fotballen, og jo mer proff det blir, så merker man, uansett hva man sier, så merker man at det er veldig mye mer seriøst og mer proft, sånn sett at man kanskje begynner å tenke litt mer, og konsekvenser, og mye mer press, ikke minst. Men hvis man klarer å dra frem den, at hvorfor starter jeg å spille fotball? Jo, det er fordi det er morsomt. Men man vil garantert, og de som sier at de ikke gjør det, de ljuger. Alle vil garantert føle på en eller annen form for press. At du vil for mye for deg selv, eller for alle andre. Ja. Så det er viktig. Det har blitt bedre nå, da, at man er flinkere til å prate om det, men det kommer man til å føle på. Ja, men jeg tenkte litt på, tror dere at det er mer press nå for å liksom, med å spille fotball og være på et lag, enn det var når du var like gammel som Jonas? Det vet jeg ikke. Jeg tror det. For nå det er liksom mer kretssamlinger, sonsamlinger. Du kommer inn tidligere på landslaget enn du gjorde da. Og det er flere agenter for eksempel som kommer og ser på deg nå. Ja, det stemmer. Også, at de du er i hvert fall riktig til å svare på de tingene nå da. For det var press da jeg også vokste opp, men det er kanskje det er annerledes nå, uten at jeg vet det. Men det er definitivt at det er flere folk som kommer på. Det er mer agenter, folk er også mer på en tid. Spillere blir hentet tidligere. Alt har blitt mye mer proft opp gjennom årene. Det betyr at klubber og agenter og businessen, det dreier seg også mot å finne talentene i en tidlig alder. For å hente dem tidlig, så ikke du må kjøpe dem. Ja, og så ikke konkurrerende eller andre folk skal komme og ta dem tidligere. Så alt har på en måte endret seg sånn sett, så ja. Jeg skjønner at du føler det. Ikke at jeg vet, men jeg føler liksom at det også har blitt at de starter tidligere med å dele lagene inn i første lag, andre lag, tredje lag, enn det kanskje var før. Kanskje, litt rann. Liksom, kanskje det er mer seriøst nå enn det var før. Sånn andre laget kunne være like gode som første laget. Men nå det har det blitt mer delt opp at de putter alle de gode på det ene laget. Så er det liksom, de prioriterer de beste før de som ikke er like gode. Det tror jeg endret seg litt, da. Men det er også litt hvor du er, da. Hvilken klubb du er i og hvor du er, fordi noen satser mer enn andre. Fordi man kan ikke glemme de som ikke vil satse. Ja. De som vil satse og de som virkelig vil, de må også få lov til å gjøre det. Og så er det de som ikke vil det, de må også få lov til å ha det morsomt. Fordi det er jo, fotballen er for alle. Det er det med breddeidretten, så det handler ikke bare om elite. Fordi hvis du ikke har bredden, så har du heller ikke elite. Så det er viktig på en måte, men det spørs også hvilken klubb man er i. Og klubbene tenker annerledes. Før så var det mer foreldre som trente og gjorde de tingene, mens nå er det mer trener som har tatt en utdannelse og trener yngre spillere. Så det er jo bra, sånn sett, men man må ikke glemme de som vil ha det morsomt, for det er det det handler om. Det er det som er grunnverdien. Du vil aktivisere og få med de fleste, eller alle som vil være med, inkludere. Så selv om du ikke tror, selv om ambisjonen din ikke er å bli fotballspiller, så spiller fotball så lenge du har det gøy med det. Word. Word. Yes. Skal vi ta challengen til Emir, eller? Ja, vi har en Emir-challenge. Ja. Ok.
Det er en fotball-challenge, men det er ingenting med fotball å gjøre, altså du må ikke være flink i fotball. Det er fotball-challenge, men ingenting med fotball å gjøre. Det er bra. Fotball, fun facts, full rulle. Og det er han som kommer nærmest svaret som får poengen, ok? Ok, det er bare å rope ut, eller? Er det begge til å få svaret? Er det premie eller straff, eller? Premie eller straff? Kanskje taperen skal... Hva skal taperen gjøre? Har vi en fotball tilgjengelig? Jeg tenker på en Svias. Svias. På TikTok. Ja. Eller, ja. Vi finner ut av en straff, og så får vi til en TikTok. Ja, greit. Det er bra. Ok. Så vi starter begge til å få svaret, så det er ikke bare å tenke på stressen og rumpen. Nei. Ok? Hvor mye veier VM-pokalen? Jonas, du kan starte. Skal jeg starte, da? Ja. Det er så kommer nærmest. Ja. 5 kilo. 5 kilo? Hva sier du nå? Jeg vil si nærmere 15, altså. 15? Mm. Faktisk så er den 5,8, nesten 6 kilo. Ah! Jeg skulle si 15 eller 20 kilo. Jeg tenkte VM! Jeg tenkte det er feil, det er stor, altså. Dunker jeg noe gull eller noe sånt? Du ser jo, de holder den. Ja, de holder den med én hånd og sånn her, for så vidt. Eller kan du ha det spennende? Ok, da er det 1-0 til Jones. Ja, ok. 1950 spilte Brasil mot Paraguay. Det er den kampen som har hatt mest tilskuere i historien. Hvor mange tilskuere var det? 110 000. Det er til Moa, det var faktisk 199 000, nesten 200 000. Det var nesten 200 000. Åh, pass ja! På en stadion? Maracana, eller? Hæ? Det var Maracana, ja. Så det er nesten sånn en tredje. Det er mye mennesker på en. Vet du hva den største du har spilt, eller hvor mange tilskuere var den største kampen du har spilt? 80. Det er sykt at Madison Square Garden rommer vel 60 000–70 000 mennesker eller noe sånt. Og det er en stor arena, ass. Og så er det mer enn dobbelt så stor som det. 200, ja. Tenk om jeg hadde solgt så mange konsertbilletter. Da. Jeg skal bygge en Sinsen-klubb ved siden av Sinsen-klubben. Jeg skulle vært fotballspiller i 1951. Ok. Lee Todd. Fikk rødt kort etter 2 sekunder. Det er han der rekorden på å få det kjappeste røde kortet. Hvorfor det? Han taklet inn. Han taklet inn en gang. Hva sier du, Moa? Ja, det må jo ha vært en takke, men siden du sier takke, så kan jeg si noe annet. Da. Han spyttet på noen eller pratet. Nei, jeg tror spyttet. Man rekker vel ikke å gjøre så mye på 2 sekunder? Det merker ikke så mye på 2 sekunder. Det var faktisk... foul language. Han gjorde det, eller? Pratet ja, shit. Fordi drommeren blåste fløyta, og han sa F meg, det var høyt. Okay. F me, that was loud. Okay. Da fikk han et kort. Ja, det måtte ha vært noe sånt, ass. Fordi du sa liksom språkbruk eller spytta, så det blir poeng til Moa. Ja, og da er stillingen? 2-1. Ja, 2-1. Okay. Det her er ikke et spørsmål, fordi dere vet svaret på det, men handlingen er om hvem som forklarer det best. Fordi hvis du har møtt noen som har du interesse i fotball, så er det veldig vanskelig å forklare offside-regelen. Ok? Så nå må dere begge prøve å forklare offside-regelen. Sånn cirka 20 sekunder. Jeg skal ikke putte klokken. Som om dere forklarte noen som ikke hadde peiling på hva det var. Nå er peiling, ok? Og dere får ikke lov å tegne, eller liksom, dere må bare bruke ord. Ja. Ok? Kan vi vise på det? Ja, gestikulere må jo være lov. Det skal være lov. Greit. Jeg starter. Jonas, du starter. Klar, ferdig, kom. Ok, det er hvis... Det er fire forsvarsspillere bakerst, og så når ballen blir slått etter, før spilleren er før dem, så blir det offside. Og det vil si at da er spilleren bak dem før ballen har blitt slått, og hvorfor er det offside egentlig? Det er rart at det er vanskelig å forklare. Hvis ja. Du har noe å tegne på, det er vanskelig å forklare. Det er vanskelig å forklare. Jeg prøver. Du har motspiller, medspiller, motspiller. Den som har ballen skal angripe her, og så har du forsvarslinje her. Hvis du spiller ballen til din egen medspiller før medspilleren din har gått over linja, det vil si linja er sistemann, så er det offside. Det gikk inn ut, men det var
det var mye bedre, altså. Det er fordi han tok i bruk hendene. Nei, det var vanskelig, altså. Hva skal jeg si? Og hvorfor tenkte du å legge trykk på at det var fire stykker bak? Ja, det er fire stykker. Bare kast en tall. Alle er 1-8 høye, altså. Det var vanskelig. Det er ikke mye å si på seire. Ok, ok. 80% av alle fotballene i verden blir produsert i ett land. Hvilket land er det, Jonas? Den som er geografisk nærmere? Kina. Hva sier du? Jeg skulle si Kina, men da sier jeg... Ja, det er jo Kina. Det er jo Kina. Sier du ikke Kina? Dere kan godt gjøre det. Jeg må prøve noe annet, da. Prøv noe annet. Hva handler som produksjonsland? Så det er bare Tyskland da. Tyskland? Ok. Nei, det var begge har feil, men det er noe som var nærmere. Det er Pakistan. Pakistan? Det er egentlig det var et eller annet der som stod på alle ballene. Pakistan, det er 3-2 til Moa fortsatt. Ok. Jeg er snart ferdig. Det er to spørsmål til. Ok. Denne er litt vanskelig. 1969 spilte El Salvador mot Honduras. En kamp som endte 3-2. Hva skjedde på grunn av den kampen etterpå? Det skjedde noe stort i verden, eller i de to landene da, etter den kampen. 1969? El Salvador mot... Jeg har ikke sett kampen engang. Det er ikke det som skjedde i kampen. Ja, etter jeg har ikke lest til... Tenk deg da, hva kan skje etter en fotballkamp som er stort? En stor slåsskamp mellom begge tilskuerne fra de forskjellige lagene. Hva sier du? Det må ha vært noe sånn typ demonstrasjoner, men sånn landa mot hverandre da. Kan jeg prøve det? Og politisk. Ja, det var krig. Ja, det var det jeg skulle si. 10 dager mellom El Salvador og Honduras, hvor tusenvis av folk døde. Det het fotballkrigen. Fotballkrigen? Ja. 69? Ja, men det var en dårlig politisk situasjon før kampen. Og når kampen skjedde, så var det liksom det som fikk. Ja. Hvem vant kampen? Hvem fikk 3? Det var 3-2 til El Salvador. Hvem vant krigen, holdt jeg på å si? Begge to ga seg. Ok, så ingen vant krigen. Men han sa politisk og sånn. Og, ja, han sa slåsskamp. Slåsskamp er en slags krig, da. Men vi må ikke begynne på det. Ja, begge var like krig. Siste. Hva er stillingen? 3-2. Stillingen er 4-2. Okay, skal vi gjøre det sånn? Siste spørsmålet har vært 3 poeng. 3 poeng. Oi. Ok. Nå kan alt snus. Ok. Hvor ble... Ok, litt av det gjør sånn. Hvis du svarer på en av de spørsmålene, du får 2 poeng. Det blir uavgjort for deg, Jonas. Hvis du svarer på begge to, det er sånn på en måte 2 spørsmål igjen, okay. Så får du 3 poeng. Ok. Hvor og når ble fotball oppfunnet? Den eldste versjonen da, det finnes flere, men den som er liksom det spillet som er begynnet på fotball, den eldste versjonen av fotball. Hvilket land, og hvor mange år siden? Hvor ble fotball opp, liksom, hvor startet det? Ja. Hvor ble... Hva sa du? Hvor det ble laget? Ah, nei, du sa Vålerenga, jeg fikk lurt. Nei, jeg ligger langt etter. Hvis du klarer å gitte cirka årstallet og landet. Det er vel bare den som er nærmest på årstallet. Årstallet, ja. Jeg tenker vel Brasil. Ok. Brasil er et godt forslag, det, ass. Det er et godt forslag. Jeg sier England. Ok. Ja, faen. Og når var det tid? Fotball er en relativt gammel idrett. Ja. 1880. Ja. Ja, ingen av dem. Jeg vet ikke det. Okay. Ja, men da må vi bare gjette da. Det var gjett. Vi er 1880 og Brasil. Og så er det England og... 1880? Ja, jeg vet ikke, altså. Ok, ok. Men jeg kan si dere er... 19, Hva sier du 19? Nei, det er jo... Jeg har null snøring, ja. Si... Da må jeg før det. Før... Nei, si 19... Tidlig 1900-tallet. 1900. Ok. Nei, 18... Lenge før. Nei, jeg har ikke bandet. Ja. Bra spørsmål. Det ble oppfunnet i Kina under Han-dynastiet, som var ca. 200 før Jesus. Wow. Og et spill som heter, jeg klarer ikke uttale det, som Chai Tao. Jeg var nærmest da. Sparkeballen. Ja, du var jo nærmest. Jeg var jo nærmest. Ikke på land. Eneste forskjell var at de hadde bare ett mål i midten, hvor begge landene skulle score. Men alt annet var, de hadde ikke oppsett. Så det startet i Kina? Ja, ja. Og så gikk det til England, og så
til... Det er dårligste laget. Den dårligste laget nærmere. Hvem fikk poeng da? Jeg var langt unna i hvert fall. Så følg med på TikTok, så ser du hva straffen blir for Mr. Jones. Han er mester på TikTok, kan jeg tenke på. Jeg er sikker. Ja, men det er han som skal dummes ut på TikTok nå, da. Ja, det blir bra. Det blir bra. Vi må hjemme øve på hvordan vi skal forklare oss selv, vi, altså. Helt seriøst. Kanskje det er det du skal gjøre på TikTok? Skal bli trener, da. Ja, vi skal bli trener. Skal ikke gå an å forklare. Yes. Men det var gøy. Det var gøy. Vi kan gå litt. Jeg tenkte at i dag har det jo vært en stor demonstrasjon i Norge og flere steder i landet, og de siste ukene så har vi sett det i ganske mange land. Alle 50 stater i USA hadde demonstrasjon. Ja. Og det er jo denne George Floyd-demonstrasjonen. Ja, så jeg tenkte at vi også, det er jo veldig viktig å kunne snakke om, ja. Og det er mye rasisme som skjer i hele verden. Det skjer ikke bare i USA, men det skjer i Norge, og det skjer i det store, det skjer i det små. Så ja, jeg lurte egentlig bare på liksom, om dere har opplevd noe rasisme da, enten mot dere eller mot venner av dere, eller noe sånt som dere har lyst til å dele. Til å dele. Mm. Ja, jeg opplevde det på fotballballen. Og det er jo på en måte, det er motspillere som slenger rasistiske ting til deg. Ikke bare jeg har nære venner som har opplevd det, ikke bare på fotballbanen, men utenfor. Jeg er personlig på fotballbanen og ute. Det er veldig, noen ganger så merker, det er veldig vanskelig kanskje for andre å forstå, men noen ganger så merker du at det er rasistisk, uten at det kanskje den andre sier det rett til deg, men du merker det. Og så kan man si at det der er bare tull eller ikke, men det er i hvert fall den følelsen jeg sitter med. Og så har du også hvor du merker det mer verbalt på... Et eksempel da, hvis du skal ut, la oss si vært på et utested eller et eller annet, så er det veldig sånn, du kommer med dine kompiser, nei, dere får ikke lov, og så er det akkurat samme antall andre som får lov til å gå inn. Og sånne enkle ting da, ikke enkle ting, men sånne, for å gi et eksempel. Ja, som jeg har følt på. Som skjer i hverdagen, som skjer hele tiden. Som skjer i hverdagen, og det er på en måte... Ja, hvis man, jeg tenker det, å ta tak i det. Ting, det her skjer i hverdagen for veldig mange. Det er sånne ting jeg har opplevd. Men jeg har nærere venner som har opplevd... Mer brutale hendelser. Mer brutale hendelser. Som har vært... ja, ganske brutalt, egentlig. Og det er tøft å snakke om det. Så alt som skjer nå i verden... Det med George Floyd, altså det er ikke bare George Floyd, det er alt som har skjedd. Nei, det er jo... Alt som har skjedd. Jeg føler jo at jeg har sett et eller annet sånn police brutality, i hvert fall en gang i måneden siden... Ja. Han 17-åringen som ble Tavon Martin, eller hva han het. Det siste 2-3 året, jeg føler at jeg ser det en gang i måneden, liksom. Og det er bare det vi får høre om. Og det er bare, ja, det er det. Så det er jo sånn... Her i Norge, det er det vi hører om her i Norge. Nå er det film, nå er det telefon, heldigvis. Nå kan man på en måte... Det som skjedde med Aubrey, hvor han blir skutt fra bilen, og... Det er så trist, og det er helt, er lov til å si jævlig, det er lov nå å snakke om det. Ja, du snakker om det her, og tenker det er ikke noe annet. Det er det, så det er, og det viser bare hvor viktig det er, og hvor stort, og hvor bra det er, at det er ikke bare i USA de demonstrerer nå, det er i hele verden. Så det er sånne ting som også skjer, det er ikke bare politi og de tingene, det er de tingene som skjer hver eneste dag, ja. Mellom oss mennesker, ikke bare... politi og mot de andre og den type ting, men det er ting som skjer i hverdagen, alt som har med folk som skal søke jobber, det som jeg nevnte med idretts, heldigvis er det ikke så mye, men det har blitt bedre, men det skjer, så det er naivt å si at det ikke skjer i Norge, eller det ikke skjer, det skjer, enkelt og greit. Og det er en ting jeg har tenkt litt på. Fordi vi pratet om dette litt før sendingen, når vi drev og planla hva vi skulle prate om. Og så er det så, Tony spurte meg, ja, tror du de har noe de kunne delt? Jeg bare, jeg vet de har det. Ja. Fordi bare sånn... Det er så trist at ja, man... Fordi på en måte, alle jeg kjenner som er av utenlands bakgrunn, som man kan se det tydelig på en måte, jeg vet at de har opplevd det, på en måte. Og det er sånn, jeg trengte ikke å spørre engang, man på en måte visste det. Og det er så sykt at det begynner å sånn, hva skal man si, det har vært så mye stillhet om det. Og det har vært, så, hva skal man si, det har vært en ubehagelig debatt. Så
Det har bare latt det skli på en måte så lenge. Så kan det være at veldig mye ting har bare latt gå også. Mm. At det er liksom, vi har, at man går på butikken og at jeg er kanskje med venner, og så er det ikke jeg som blir stoppet fordi de skal sjekke veska mi. Men det er kanskje en av de er noe som har en utenlandsk opprinnelse. Mm. Eller, det er liksom, og det har bare skjedd da, i så mange år, uten at noen har satt ned foten eller demonstrert ordentlig på det. Og det er veldig trist at det er sånne hendelser som må til før man skal... Det er mye fordommer, fordi man tenker alltid det verste virker som, noen ganger ikke alt, men det er liksom... Man, nå er det noe som skjer, nå, hvorfor står det 5-6 gutter der, hva skal dere prøve, eller hva er dere prøve på nå? Det må ikke være noe, det må ikke være gjeng, det må ikke være noe kriminalitet som skjer. Det kan være folk som bare henger og slapper av. Og sånne ting, det skjer overalt. Når vi snakker om det nå, ting bare dukker opp. Man har det alltid med seg, men det bare dukker opp. Det skjedde senest for 3-4 år siden, når jeg spilte i Vålerenga. Når vi spilte en bortekamp mot Haugesund, etter kampen, jeg har hatt dopingkontroll, jeg og Fyson går fra stadion inn til hotellet, og så står det to fans der som roper både det ene og det andre. Og det er sånne ting. Så når jeg snakker om det, så kommer de tingene opp, og det dukker opp. Det er mye som går litt, som ligger, hva som er begravd litt dypere. Det har jeg opplevd, men som jeg sa, jeg har nære venner som har opplevd mye, mye verre. Du tenker at det går faen ikke an. Så det er trist, men det som skjer nå håper jeg er i hvert fall et skritt i riktig retning. Ja, og så er det på en måte greit vi kan legge ut på Insta, på Facebook, og vi støtter. Jeg leste en artikkel i dag, jeg husker ikke hvem som sa det, men det er... Hvis vi skal støtte og hvis vi skal stå opp for noe, så er det det vi gjør hver dag. Mm. Ikke bare at vi poster et eller annet i dag. Eller at du er på den protesten den ene gangen. Ja, supert, du postet noe i dag. Men, hva gjør du i morgen? Det at vi står opp for hverandre. Det kommer til å skje, og at vi ser at folk, om det er i butikken, om det er på trikken, om uansett hvor det er, at hvis man ser at det skjer noe, at de rundt tar tak, at de sier ifra. Og si heller da, ifra en gang for mye, en gang for lite. Da snakker vi. At du er litt usikker, så du velger å ikke si noe. Da snakker vi. Da er vi med på en måte å få slutt, å bli kvitt det problemet. Men hvis vi, altså det verste, hvis alt som har skjedd, det er jo helt brutalt med det mordet og alt som har skjedd, men det verste er jo å ikke si noe. Det er jo like ille, om ikke verre. Så, ja. Ja, det som skjer i hverdagen nå, at man tar tak der og da. Så. Det er viktig at man snakker om det, og at det starter, at man, hvis man er med en vennegjeng, og det er en som slenger med en kommentar, at liksom, selv om det er vennen din, så ta tak i det, liksom. Ikke la det bare gå og fly forbi, som om det ikke er noen ting. Nei. Fordi det er liksom den at vi bruker det i hverdagen som har normalisert det litt til en viss grad, og det er ikke en ting som skal bli normalisert. Det er som for eksempel at det skulle være normalt igjen å si at nei, men kvinner skal ikke i arbeid. Det er den gamle verden vi prøver å legge fra. Ja, det er faktisk veldig sykt at vi sitter i 2020 og fortsatt sitter og snakker om rasisme. Ja, fordi det er en... faktisk fortsatt er et problem i 2020. Har vi ikke kommet lenger enn det da? Synes jeg er helt sykt. Men det vi får gjøre, det som er viktig er at vi fortsetter å ha den debatten på en måte. At den ikke blir glemt. Og så for eksempel for dere som, hvis dere, noen som ser på nå, har vært på protesten i dag, så håper jeg at dere hadde en god, solid, fredelig protest. Håper at ingen av dere lagde kvalme. Siden hvis dere møter opp i en protest, eller av samme kaliber, samme typer, og du oppfører deg voldelig eller frekk eller noe sånt, så skaper du på en måte, du bare, hva skal man si, for de som har det rasistiske synet, du bare kaster mer ved på bålet. Du ødelegger for de som er der, og vil vise, og er der, og vil ha en fredelig demonstrasjon, som vil vise... og ta et standpunkt mot det som skjer. Ja. Så selvfølgelig, det er trist at sånne ting skjer, men det er, ja. Men vi skal ikke sitte og snakke om det i resten av sendingen, men det var veldig viktig at vi fikk nevnt det. Så, men jeg synes bare en ting som jeg synes var fint, som når vi snakket litt om det før sending, som du sa at du også ofte får den der, åja, du snakker så bra norsk, og at det er den med at hadde det vært mer eller mindre rasisme om du hadde vært på landslaget eller ikke, og at folk blir sånn overrasket over at det... Ja, det har jeg opplevd mange ganger. Ja. Sånn, enten på telefon eller når jeg snakker face to face. Oi, du snakker godt norsk. Ja, jeg er født og oppvokst i Norge, så jeg snakker ganske greit.
Så det er liksom, oi, det er bare sånn der, om de mener det eller ikke, men det er den følelsen du sitter med, samme over telefon. Ja. Og så er det sikkert sånn at hvis noen sier det, så er det ikke, de mener det jo sikkert ikke på den måten, men det er det at det er så greit å si liksom, oi, snakker du norsk, og det er jo veldig rar ting å si til noen som er født i Norge da. Ja, men det er ofte de snakker engelsk da. Ja. Ja. Det er som jeg husker i 2008, når Obama skulle bli president for første gang, så husker jeg alle i media sa, oh, he's so well spoken, han snakker så bra. Hva forventer du? Det er en høyt utdannet mann med politisk bakgrunn. Come on. Men også den har jeg også hørt at det er mange som sier at selv når de svarer på norsk, så fortsetter de å snakke på engelsk, og bare antar at du ikke forstår norsk. Nei, til syvende og sist er det egentlig, det er ikke noe ingen av oss blir jo født rasister, ingen av oss som på en måte, nei. Når vi er barn, vi er så rene, og det er kjærlighet det går i, skjønner du? Og så, jo eldre man blir, det blir jo lært et eller annet sted. Ja, ja. Man ser et eller annet sted, man får det med seg et eller annet sted. Man blir påvirket et eller annet sted. Og derfor jeg sier til deg, det er veldig vanskelig hvis ikke de som står, eller de som er vittne til det, de som ser det, det er vanskelig å stoppe hvis ikke de går inn og tar tak, uansett hvem det er. Uansett hvem, hva det gjelder, om det er rasediskriminering, eller om det er, du føler det en behandler, ikke at det er rasistisk, men en behandler en annen på en dårlig måte. Ja. Det er der det starter. For hvis ikke du gjør noe selv, så er du, i mine øyne, da er du like ille. Fordi da godtar du det, du aksepterer det. Hvis du ikke snakker ut. Så stand up. Ja. Stand up and stand together. Ja. Be woke. Stay woke. Stay woke. Yes. Men du også, Jonas, har du noe du vil legge til? Jeg er ganske enig med Moa. Jeg har jo ikke opplevd like mye som han da. Så, men jeg har sikkert et par venner som har opplevd noe av det. Kanskje ikke like ille, men jeg er ikke like gammel. Ja, men jeg tenker at om det er lite eller stort, så er det fortsatt ille, fordi det skal jo ikke skje. Ja. Det er ikke så lenge, det er rasisme. Ja, det er ikke så lenge siden det var, det er noen ungdommer i cirka din alder, typ. Det var på Tøyen, det var i fjor eller noe sånt. Kaféen da. Ja, den kaféen. Hvor først så sto det jo i media at ungdom, utlandske gjeng har lagd tull og endte opp med å slåss i en kaffe. Og det som ender, viser seg i ettertid er jo at disse voksne mennene har dratt de ungdommene her inn og banket de inne i kaféen sin, liksom. Eller i det barn. Ja. Så... Men det er også for å snakke om noe annet her da. Ja. Altid være kritisk til... Ok, media skal også fremstille det her. Jeg leste akkurat den saken her, og det ikke media fikk frem da, var det du sier nå, at de... Det var noe som skjedde før. De viste bilder og at de gutta... Fordi det som skjedde var jo at de gutta gikk jo inn for å beskytte kompisen sin. For han, kompisen ble dratt inn og var alene med flere. Så som jeg har lest og forstått saken, så ble han dratt inn og var der alene med flere voksne. Ja. Men det blir fremstilt på en helt annen måte. Så noen fremstiller på en måte, mens andre fremstiller på en annen måte. Så les det greit, men vær også kritisk til hva man leser og på en måte... Så som i hvert fall det er veldig aktuelt nå da, stay woke som du sier, les deg opp. Vær kritiske. Vær kritisk. For eksempel Carpe Diem som vi har her i Norge, det er en nasjonalskatt igjen, de har alltid bygd sin greie på å være kritisk og spørre spørsmål. Lær av det, gjør det du også. Lær det til vennene dine. Første sånn Sokrates for eksempel, som er den største filosofen noensinne, hva var det han var kjent for? Å stille spørsmål. Så når du stiller spørsmål så får du svar, og folk vet ikke egentlig hva svaret er før de har kommet frem til det på en måte selv. Det er når du greier å begynne å svare på de tingene selv, at det begynner å komme seg litt mer på plass. Ja. Yes. Skal vi gå videre i sendingen, eller har noen noe mer på hjertet på temaet? Det er litt sånn, man kan sitte og snakke om for alltid. Ja, det er litt det jeg tenker også. Det er slutt, så ja. Men jeg ser vi har brukt en del tid, tiden går så fort. Ja. Men jeg tenker litt på sånn, hvis dere ikke hadde hatt fotball, hva hadde dere gjort da? Hadde blitt kokkes. Startet å lage mat, kanskje. Ja. Det skjønner jeg, altså. Ja, du også, eller? Kan bli bra kokke, jeg er ikke i nærheten. Han kan ikke stekke egg engang. Han vil koke. Koke kan jeg gjøre det, for jeg har sånn eggkoker. Perfekt. Ja. Så da er det lett. Akkurat som skole. Ja. Det er kokk, det kan du gjøre nå. Jeg vet ikke, hvis jeg ikke hadde spillet fotball, jeg er jo litt der nå da, at jeg prøver å liksom... Nå jobber jeg litt i TV med fotball. Før jeg dro til Vålerenga, da jeg spilte seg, så studerte jeg ved siden av, førskolelærer. Og gikk på høyskolen i Oslo, så jeg har alltid tenkt noe med barn og ungdom. Kanskje jeg kommer til å gjøre det nå.
eller at jeg, noe som jeg tenkte mer på nå, men som jeg ikke gjorde da, var om jeg skulle tatt noe mer sånn praktiske fag da. Nå, hvis jeg hadde, jeg tror kanskje jeg hadde gjort det hvis jeg hadde fått muligheten på nytt. Ja. Så at rørlegger, elektriker, snekk, sånn type ting da. Hvor du hadde jobbet med hendene og ja, litt praktisk jobb. Ja. Litt på grunn av at da har du får du en utdanning, og at jeg liker å være litt i aktivitet og røre på meg. Og så har du den tryggheten, for det er ikke alle som blir fotballspillere, siden vi snakker om fotball, det er ikke alle som blir det. Nei. Så det er veldig viktig å ha og tenke på noe på den veien, for plutselig så får du en skade, eller så plutselig så blir du ikke det du tror det kommer til å bli. Ja. Og da bare ha en plan, eller i hvert fall, ingenting er bedre hvis du tar den utdanning mens du spiller fotball. Det er det beste. Mm. Men hvordan var det, jeg vet det er lenge siden du har gått på skole, men for deg nå, Jone, så holde seg fokusert på skolen samtidig som du tenker at du vil satse på fotball? Hvordan? Jeg synes det er jo ganske bra nå. Vi trener jo mye mer nå da, så... Men ellers jeg synes det er greit hvis du greier å prioritere de riktige tingene. Så skole er greit å tenke på først, og ta fotball etter skolen. Så jeg synes det er å satse skole før fotball er greit. Sånn at du har noe du kan gjøre hvis fotballen ikke går som du selv vil. Det gjelder ikke bare fotball. Stay in school, kids. Ja. Og så er det jo uansett om man blir fotballpropp eller ikke, så er det jo bare en fordel å ha skolen i bakgrunnen tillegg. Ja, ja. Altså det tenker jeg masse på nå. At selvfølgelig... Når man spiller fotball så er man veldig sånn fokusert på det, og det er bare det som gjelder, og det er greit nok, men jeg angrer veldig på at jeg ikke tok noe ved siden av. At i hvert fall tatt noe, ta det du kan eller klarer. Du trenger ikke å ta en bachelor, hvis du klarer det, fantastisk, men hvis jeg hadde tatt et fag eller gjort, bare bygd opp litt grann, til den dagen man er ferdig med fotball, så har du i hvert fall, har du tatt noe fag eller noe kurs, eller i hvert fall noe å falle tilbake på, eller noe å bygge videre på. Så du ikke starter bare på scratch. Mm. Fordi der fotballen kommer til å ta slutt. Enten om det er fotball eller uansett hvilken idrett, det kommer til å ta slutt på et eller annet tidspunkt. Kroppen greier ikke å levere. Nei, og da må du bruke fotballen, bruke nettverket ditt, bruke det du får fra fotballen til å på en måte gjøre deg klar til den dagen fotballen er, eller idretten, eller sporten driver med er ferdig. Mm. Men dere er veldig, nå har vi snakket veldig mye om en sport som dere er flinke i. Mm. Som vi har fått med oss ganske greit nå. Men hva er sporter dere er helt forferdelig? Forferdelig? Hva er den sporten du tenker sånn du kan tenke på raskt som du er dårlig? Vi har jo dansegym. Dansegym, ass. Ja, dans ikke... er verst, ass. Dans, jeg husker ikke at vi hadde dans da jeg gikk på skolen i gang. Jeg visste ikke at det var i gymmen, men sport... Ja. Kanskje vi skulle kaste dem på hestesport? Oi. Ja, jeg tror jeg hadde klart meg, det er ganske greit her, altså. Jeg er veldig allergisk mot hest, men jeg synes det er... Men du hadde kledd å sitte på... Det er elegant, ja. De som holder med det. Kan du komme med hesten, med halve sånn cowboy-hatt, ja. Howdy. Jeg vet ikke, det er vanskelig å si. Jeg elsker alt med som jeg har med ballsport å gjøre. Mm-hmm. Så det må jo være noe annet, da. Noen skidelning, eller... Ja, ski, det er alt. Turen, liksom. Turen, ja, det er bare å glemme. Jeg kommer ikke på noe... Ikke, men motsatt da, hvis du... Løping, skulle... så fridrett og sånn? Nei. Nei. Det er respekt, ass. Det er bare... Det som jeg husker... Ja, fridrettsen, gutta. Jeg husker når det var... Se på den serien, forresten, da drikker vi. Ja, og de gir virkelig alt, da. Mm. Jeg husker når det var fridrett... Når det var på Bislett, når Bolt løp på Bislett, for de som husker det, så husker jeg at vi satt og så på fridrett hele dagen for å se på Bolt løpe så, i 10 sekunder. Jeg ventet hele dagen for å se Bolt forhåpentligvis løpe så lite som mulig. Ja. Men det var bra du fikk det, man. Ja, altså. Det er jo bevis. Når man liksom får the greats i nærheten, så må man jo få det med seg. Det er greatness, altså. Det er greatness. Ja. Men hvis dere skulle hatt en annen sport enn fotball, da? Hvis liksom dere ikke, hvis ikke fotball hadde blitt funnet opp i Kina back in the days. Vi sletter fotballkontroll, alltid litt fotball. Hva tror du da, tror du at du hadde holdt på med en annen sport da? Kanskje amerikansk fotball. Åh, det er... Holder deg til fotball, altså? Ja, eller basket. Det er samme ball. Ja. Det må være ballen, liksom. Ja. Jeg hadde sagt, jeg sier basket, for jeg synes det er kult. Amerikansk fotball. Jeg spilte begge to, faktisk. Jeg spilte basket og amerikansk fotball. Tingen er at jeg har alltid vært stor, så når jeg kom for å spille amerikansk fotball, så ble jeg linjemann.
Og det er ekstremt vanskelig, men det er ekstremt kjedelig. Ja. Men du står sånn her, og så skal du ikke en meter fram, men du skal i hvert fall ikke en meter bak. Ja. Og så skal du bare stå, så skal du stå og gnykke på en kar. Kom, du skal ingen steder, du skal ingen steder. Ja, jeg tenker mest fordi det ser brutalt ut. Altså. Ja, det er veldig brutalt. Fordi det er kult å se på, ja. Så lenge du forstår reglene. Mm. Jeg prøvde å forstå reglene i mange år nå. Jeg kjører ikke. Ja. Ja. Men det er, ja, så det er mer sånn for at jeg hadde feiget ut. Mm. Jeg hadde ikke turt å hoppe inn i de der, eller bli taklet, sånn som de holder på. Det som er liksom, jeg synes amerikansk fotball, sånn når det er action, kjempekult å se på. Men det som er problemet er at det er en sport langt for reklamepauser. Mm. Så det spiller i 20 sekunder, altså 4 minutter reklamepause, 20 sekunder, 4 minutter reklamepause. Ja. Det tar 4 timer å se på en match. Ja, det er en grunn til at folk har Superbowl events. Ja. Uff. Ja, vi har vel kommet relativt langt inn i den sendingen her. Jeg tror vi har brukt ganske mye, ganske mye tid. Ja. Jeg har bare skyldt her med en time. Men jeg synes vi burde leke én lek til før vi avslutter. Men jeg synes kanskje før det så skal vi vise, Jonas har laget en TikTok, eller jeg filmet Jonas. Så dere har laget en TikTok? Vi har laget en TikTok, hvor vi annonserer en konkurranse, som ble lagt, den allerede blitt lagt ut. Men den fortsetter. Så vi viser den her nå, og hvis du har lyst til å være med på konkurransen, send inn videoer av at du trikser, og så kårer vi sammen en vinner som kan få, som får fotballdrakt fra valgfritt lag. Oi, valgfritt lag. I guess it's my time to show my skills. Men TikTok'en er ikke så lang, er den? Vi er tilbake. Hei! Gjern triksing, da! Hadde du klart bedre? Jeg har ikke nærheten. Som jeg sa, jeg kan bare score mål, men det triksegreiene og jorda rundt og sånn, jeg blir fin med det. Jeg har ikke sjans. Må ha bare øynene i krysset. Ja, det gikk kryss. Vi har laget noen sånne her. Det er Simpsons-versjonen, med på pingpong-rekkerter. Så vi har bildet av Moa på den ene siden, og Jonas på den andre siden. Kan dere vise nærmekamera? Og lære seg til de sakkosettene her, det er en utfordring. You can do it, you can do it, you can show them, you can do it. Der er det. Er det bra? Ja, det er bra. Sånn. Og så. Der er det, ja. Så på avstand ser man kanskje bare forskjell på at Moa har blitt det, og Jonas har blått. Ja, det gjør man. Bortens er kult, altså. Jeg kom på det nå, faktisk. Det kan være første testen. Men dere skal i hvert fall, jeg skal stille, eller jeg og Benjamin, skal stille spørsmål som... Skal vi gå anvær? Vi går anvær. Hvem hadde et eller annet? Og så hvis de tror at det er dem selv, så skal de vise bildet av seg selv. Og hvis de tror at det er den andre, så skal de vise bildet av den andre. Og så får du jo bare diskutere til å se hvem som får poeng eller ikke. Ok. Skal du damene først? Jeg synes at siden vi snakket om pingpong, så kan vi starte med hvem hadde vunnet i pingpong. Er de uenige med en gang? Ja, da må vi teste da. Okay. Har du bortens her? Pingpongbordet her da. Vi spiller etterpå. Har du det her? Vi har pingpongbordet nede. Kanskje vi kan lage en egen video av dere spiller pingpong. Ferdig. Men, hvem av dere har sterkest konkurranseinstinkt? Nei. Jeg drar den der. Mm. Jeg har veldig, men jeg har ikke, den er ikke sånn, den er ikke på maks. Okay. Jeg tror kanskje Jonas er bedre det. Det har litt sånn, fordi jeg vokste opp med broderen, så jeg lot han alltid vinne. For han var yngre enn deg? Ja. Og så føler jeg at konkurranse... Jeg er jo også lillebror, da. Så konkurranseinstinktet bare... Ja, men du er kanskje annerledes enn det jeg er, da. Ja, jeg lar han aldri vinne. Nei, han forteller. Det er bra. Men jeg lot broderen vinne. Mm. Så det er på en måte... Det er historien. Ja. Lot han henge. Vær så god. Nei, den her har vi kanskje allerede fått litt svar på da, men hvem har høyest trikserekord? Ja. Hva er rekordene deres, 10 på meter, spør jeg? Jeg husker ikke. Kan vi stå over 1000? 1000? Ja, det er det på. Ja, kanskje 400-500 da. Jeg prøvde med sånn. Stå lenger. Jeg orker ikke å stå så lenge, vet du. Nei, det er det. Jeg begynner å kjede meg. Du har ikke skårt mål på lenge, må jeg si. Nei, det begynner å klø, og jeg må ha mål, jeg. Så er det kjede. Jeg prøvde med sånn borjord når det var den challengen, og jeg klarte sånn 4. Hva klarte du med det, Dore? Jeg greide vel et par. Jorda rundt og sånt nå. Med den? Yes. Jeg lurer på, hvem av dere... ofte er vanskelig. Hvem av dere har fine smil?
Han smiler for mye. Han smiler for mye. Han smiler for mye. Smiler fint og for mye. For mye, ja. Men det er bra å smile, Jonas. Ja, jeg smiler. Du smiler, du lever lenger av det. Du smiler du også, da. Du smiler du også. Jeg smiler. Ja, du har fint smil. Ja, tusen takk. Jeg smiler mye. Men kanskje ikke jeg fint smil, men jeg smiler mye. Det er viktig å smile. Smil. Ja. Smil smitter. Jeg smil smitter. Ok, hvem tar flest push-ups? Sorry, ass. Jeg trener hver dag, jo. Du er borte, jo. Ja, tenkte du nå, liksom, eller når jeg var akkurat? Nei, nå. Her dag satt, da. Jeg tror ikke vi kan gjøre det, for jeg tror ikke vi kan stå. Da er det. Du fikk den, Jonas. Ja. Nå har jeg ikke gjort noe på mange måneder. Ok, hvem av dere er mest treffsikker? Finner litt inn der. Få se hva du tok. Ja, du, jeg liker at du har selv litt, da. Det er viktig, ser du? Det er viktig. Det skal ta med videre. Greit. Hvem blir raskest i dessert? Jeg kjenner bare meg. Broren min irriterer meg hver dag. Ja. Du har heldigvis flyttet vekk fra broren din. Ja. Eller heldigvis, heldigvis. Fort irritert. Ok. Hvem av dere liker Miriam best? Kjære til søster, kusine, Miriam bak kamera. Alt sammen, tante, søster, kusine. Jonas, Jonas, ja. Jonas. Jeg skal huske på deg. Jeg liker Miriam best. Ok, hvem av dere er flinkest i matte? Hva fikk du? Jeg tror jeg fikk 2-3. Ja, greit. 4, ligger på 4. Det var 4? 4-5. Oi! 4-5, ja, greit. Du klarer bedre. Jeg fikk 3 i fjor, da. Men du klarer bedre. Ja. Om jeg vil det. Om du vil? Ja. Ja, men da må du vil det, da. Ja. Må jeg ta prate med mor og far. Ok. Hvem av dere to klipper seg oftest? Åh, det er 100%. Han har fade nå til og med, jo. Ja. Jeg klipper meg... 14 år og fader. Hæ? 14 år og driver med fade og... Jeg klipper deg på... Klipper du deg selv? Han har klippet seg selv. Pappa tok toppen, men klippa fiksa meg dagen etter id. Ja, men det er ofte du... Det var ikke så lenge siden du tok og nesten skimlet da. Pappa, ingen... Var pappa som gjorde det? Satt meg badet sånn her, rett over hele hodet. Ja, ja, det er deg det. Ja. Jeg tror han er mest opptatt av sveisen da. Mm. Jeg har ikke hår engang. Du har hørt til gelin. Ja, nei, greit. Yes, toe gizzle. Hvem blir raskest solbrent? Eller liksom mest solbrent? Jeg blir bare tan. Jeg tror jeg blir ganske solbrent. Ja. Nei, ikke tan. Nei, solbrent, liksom. Brent? Ja. Det er deg, jo. Nei, altså, han er vel mørkere enn deg nå? Jeg er jo... Hvertfall i ansiktet. Vi har jo litt gener, altså. Vi blir ikke så... Det er god gener, ja. Ja. Vi blir ikke så fort brent. Ok. Hvem av dere får flest likes på sosiale medier? Søtteren vi kaller for bestefar på sosiale medier, det er grunnen til det, altså. Ok, vi har holdt på ganske lenge, Tonje. Du skal få lov til å stille dagens siste spørsmål. Oi, hvem skal man velge da? TikTok, TikTok. Ok, hvem... Oi. Skal jeg ta den? Nei, men jeg prøvde bare ved å skrive... Ja, ta den. Ok, hvem av dere er mest sannsynligvis til å starre i en Hollywood-film? Nei, det er en måte. Vet du hvorfor? Hvorfor? Jeg må spise kjeksen her. Førskole, når jeg gikk førskoleutdanningen, så hadde vi drama på, som et tema. Og da fikk jeg 5. Oi. Eller B. Det er vel B, har jeg ikke? Jo. Så det vil si at jeg har... Så du er basically klar for jobben? Jeg er ikke så langt unna. Kanskje vi ser deg noen filmer snart, da. Kjenner du noen Hollywood-regissører? Hit opp Moa, han er klar. Tenker vi en ny James Bond? Hit opp. Hit opp, han er klar. Da kan han begynne å bruke Instagram ordentlig. Da kommer likesen også. Yes. Nei, men tusen, tusen takk for at dere stilte opp. Det var en fin. Det var skikkelig hyggelig å ha dere på besøk. Veldig hyggelig. Tusen takk. Jeg gleder meg til å se han som vinner i pingpong. Mm. Og så gleder jeg meg til at vi skal finne en klein TikTok. Men dere hadde pingpong her? Ja, med pingpong bor nede. Jeg liker bare å liksom få ting unnagjort, da. Så vi, jeg tror vi bare... Ja, vi gjør det med en gang vi skrur av kameraene nå. Ja, ja, ja. Vi må filme det, da. Ja, vi tar det. Sånn at jeg...
Vi skal få bevis. Ja. På en side. Nei, men tusen takk for at dere har vært med i dag. Ta den bare... Ok, folkens, det var enda en livesending med Ung Løkka. Det var kjempekoselig at dere kom innom. Vi er tilbake neste fredag. Ja, da sannsynligvis... Da, eller, ja, vi skal ikke spoile oss selv. Men vi skal ha en gjest da også. Tune in. Tusen takk for i dag. Dere må huske å like. Og like. Og så subscribe. Nei, vi tar ikke om det. Bakord, Tommy. Sånn, ja. Skru på notifications, tune in, send en link til tanta di, til moren din, broren din, bestevennen din. Alle, send en video, alle. Du fikser. Ja, du husker å bli med i TikTok-konkurransen. Er det en hashtag man skal bruke eller noe sånt?